Hei alle sammen, velkommen til en ny video her på denne YouTube-kanalen. Det er undergang. Det tredje rikets siste dager. En utrolig bra film. Det er en film som jeg mener har gått inn i filmhistorien. Og er i filmhistorien, altså har gått inn i filmhistorien som en av tidenes beste filmer. Og er i filmhistorien en av verdens beste filmer. Den her handler om da, hovedsakelig om da, Hitlers siste dager i den bunkeren. Og Hitler er da spilt av, eller altså, han som spiller Hitler da, han heter Bruno Ganz. Og Thomas Kretschmann er med også her. Jeg vet ikke om Bruno Ganz, jeg vet ikke om det navnet sier dere noe. Eller du og det da, eller om Thomas Kretschmann sier dere noe, men Thomas Kretschmann, han har jo vært med, sånn som for eksempel han er med i da, den tredje Hostel-filmen, og så er han med i Stendhal Syndrome. Og så er han med i, ja, i hvert fall de da, som jeg kom på. Det er mulig, jeg vet om flere, men det husker jeg ikke akkurat i farta. Bruno Ganz, han har jeg vel ikke sett i, så jeg bare har sett, jeg har ikke sett han i noen andre filmer enn denne. Dette er en film. Nei, altså den rollen han spiller, altså det er helt vanvittig. Han spiller så vanvittig bra. Det kan gå til at det er en eller flere av dere som ser denne videoen, som har sett der rundt i gang. Det tredje rikets siste dager. Dette er jo en utrolig kjent film. Men altså, det at jeg da, altså, jeg synes ikke at den filmen her er utrolig bra. Fordi at jeg er ikke noen fan av Hitler, ikke sant? Jeg støtter ikke hans ideologi eller noe av det, da. Og jeg er ikke noen nynazist. Men da, ikke sant, hvis man skal tenke sånn, da, det er jo han regissøren for denne filmen nynazist, da. Ikke sant? Så, ikke sant? Og det tror jeg ikke. Men det er jo det at, ikke sant, Hitler, han er jo en historisk person, da. På en negativ måte, da. Han er jo en av historiens mest, eller han er en av historiens ondeste personer. Ja. Og det er klart at uansett om du er en ond person eller god person, da, ikke sant? I historien, så du er kjent uansett, da. Selvfølgelig så er det jo da de gode som det helst burde vært kun fokus på, da. Men det er det at det er, ikke sant, begge, det er både de onde og de gode, og da, ikke sant, begge er kjente, da. Og da blir det blir lagd, ja, både en og flere filmer om det. Eller om, ja, om de, da. Det er vel lagd flere, ja. Det blir vel lagd flere, ja. Gjerne kommenter i kommentarfeltet under denne videoen hvis du eller dere har sett denne filmen her. Det som er, jeg er veldig interessert i historie. Og man tenker, man er ikke, jeg kan jo ikke snakke for alle andre, men jeg vet med meg selv at jeg er ikke noen nynazist. Og jeg er ikke noen fan av Hitler, ikke sant? Selv om jeg da synes at han, altså når det gjelder han som en historisk ond person, at jeg synes han er interessant, da. Det er noe helt annet, altså, at jeg er interessert, fordi at jeg er interessert i historie,
så det historisk at jeg ikke, at jeg synes at han det, ikke sant, det interessant det, ikke sant, det med 2. verdenskrig, ikke sant, og hans versjon da. Og det er jo veldig viktig å skille mellom det og det å faktisk være nynazist og ha tatueringer og hakekors og ja, skjelt da. Ikke sant? Og jeg er ikke noen nynazist, og jeg er ikke noen antisemitt, eller hva det heter, antisemitt, nei, jeg vet ikke om jeg uttaler det riktig, men uansett da, så i hvert fall så om man da har en film som er da hovedsakelig om Hitlers siste dager, så betyr ikke det at man er nynazist, eller om man har flere filmer som er da, altså generelt om 2. verdenskrig da, så trenger ikke det bety at man er nynazist, eller også om man har flere dokumentarer om 2. verdenskrig og om Hitler da, og 2. verdenskrig da, så altså det er forskjell på det å være historisk interessert i både personen og rundt personen da, enn det å faktisk støtte personen da, og jeg støtter ikke Hitler, absolutt ikke, nei, absolutt ikke. Det er jo samme som at jeg kan sitte og se på en dokumentar om Pol Pot, er det ikke det? Han tror jeg, han er diktator, han som var sånn diktator, mener jeg, i Kambodsja, mener jeg, ja. Jeg tror det, ja. Han var også en veldig, og har gått i historien som en av, også som en av historiens ondeste personer, han var også, han både er og var i filmhistorien som en veldig fæl person da, ikke sant? Jeg kan sitte og se på en dokumentar om Pol Pot, jeg vet ikke om Pol Pot, det er Pol Pot. Jeg vet ikke om jeg uttaler navnet hans riktig, men uansett da, ikke sant? Det er ikke det jeg har sagt at jeg liker han, ikke sant? Det er bare at jeg synes at han er interessant og at jeg er interessert i historie. Plutselig så kan jeg sitte og se på en dokumentar om Gandhi, Mahatma Gandhi, og han er jo en helt annen type historisk person. Så ja da, men i hvert fall så, ja, den her er absolutt en film som jeg vil anbefale. Men om jeg vil anbefale den filmen her, generelt til alle dere som ser denne videoen, nå vet jo ikke jeg, sånn, hva heter det for, eller, sånn, jeg kan jo ikke vite akkurat hva slags type videoer som dere som, du og dere som ser denne videoen liker å se på. Bortsett fra det er en som pleier å kommentere, eller hvertfall så gjorde vedkommende det på min andre YouTube-kanal, og nå har jeg sett at vedkommende har kommentert sin første kommentar på denne YouTube-kanalen her. Altså som denne videoen også ble lagt til da, som er min første YouTube-kanal, for jeg sier også fordi at nå er jeg jo, jeg har jo lagt ut videoer på denne YouTube-kanalen for lang tid tilbake, men også da i nyere tid da, det var denne videoen og kanalen her som jeg startet med når jeg startet med YouTube, men så har det blitt til at jeg åpnet en neste YouTube-kanal, og så nå er jeg tilbake på den forrige da, ja. Ja, når jeg sier det jeg sier, så håper jeg at jeg blir forstått. Jeg prøver å si ting på en forståelig måte, at jeg ikke, ja, jeg prøver å være forståelig, at jeg sier det jeg sier, og så, ja, at jeg sier det på en grei og forståelig måte, ja. Grei, forståelig og grei måte. Men jeg, altså, det kan godt være at, ikke sant, om at en person som er veldig glad i skrekkfilmer, kan også være, nei, ja, kan også være i hvert fall, om ikke glad, så kan vedkommende også like og se på filmer om 2. verdenskrig. Ikke sant? Så, ja. Men i hvert fall da, så vil jeg gjerne vite det fra du eller dere da, hvis det er en person, en av dere som ser denne videoen, som har sett der ute i gang, det tredje rikets siste dager, så vil jeg gjerne vite det fra deg, og ja, hva du synes om filmen.
Og hvis det flere av dere som ser denne videoen som har sett det rundt i gang, det tredje rikets siste dager, så vil jeg gjerne vite fra dere. Det en utrolig bra film, og det jeg synes ikke at den her kunne blitt laget på noen annen måte. Så det er virkelig en, ja, jeg vil si det er faktisk en av de klassiske, selv om det er, altså en klassisk film trenger ikke være en skrekkfilm. Ja, det var forresten den der Bad Taste-videoen, som den, han, den, en som liker, skrekkfilmer, som jeg har pleidet å kommentere veldig, eller flere ganger da, på min andre YouTube-kanal, som jeg har kommentert for første gang på min første YouTube-kanal da. Det var noe jeg skulle si i forbindelse med det, eller jeg skulle fortsette å si noe. Jeg husker ikke helt det. Nei, men det er ikke så viktig. Hvis det tilfellet, så kommer jeg sikkert på det. Kanskje, eller ja. Forhåpentligvis da, før jeg har stoppet å finne denne videoen. Ja, eller jeg tror kanskje jeg kom på det at det... ja, nei. Eller i hvert fall at denne videoen her kommer jo også til å bli lagt ut på min første YouTube-kanal. Ja. Jeg har jo flere videoer på min første YouTube-kanal. Altså, jeg startet jo denne kanalen her, ja. Og da ble jo en del videoer før jeg da, det ble til at jeg åpnet en ny igjen. Min andre. Ja, altså, jeg prøver å holde meg til tema da. Men det er ikke bestand, det er vel egentlig de fleste tilfeller så er det ikke enkelt da, at, ikke sant, det er jo sånn, jeg tenker at det er jo stort sett sånn da, at tilfeller, jeg vet ikke om det er tilfeller, jeg vet ikke om det er riktig å si, men i hvert fall så, eller, ja, for det har vært mye gjentatt i gangen at jeg ikke holder meg til tema hele tiden, men, ja, men det er vel ikke så nøye, det er jo ikke det. Men det er jo kanskje det som er det greiste da, at når jeg prater om en film, så er det greit å holde seg til filmen da. Og det å prate om filmen da, ja. Yes da. I hvert fall så denne videoen her da, som også kommer til å bli lagt ut på min første YouTube-kanal, så... Ja, altså... Det, altså når det gjelder... Ja, for den jeg har tenkt å legge ut på, også denne videoen på min første YouTube-kanal. Dette er, altså den filmen her, den er, altså det er en, altså Bruno Gans, han har jo på en måte åpnet, altså mine øyne da, altså sånn, når det gjelder skuespill, altså, ikke sant, for det, du kan jo ha, ikke sant, det er jo, Det er jo ikke sånn at, selv om det er en skuespiller som, ikke sant, som du ikke har hørt om, Bruno Gans, ikke sant, at du har det navnet, at det sier deg ikke noe, du har ikke sett filmer med vedkommende før, og så ser du den første filmen med vedkommende, og så, oh, wow, han er jo en helt rå skuespiller, ikke sant? For han er jo kjent i filmverdenen, men Bruno Gans, han, det er ikke en film som, det er ikke en fyr som jeg har sett en annen film med før jeg så denne. Eller før jeg har sett den da, så eller det er kanskje mer riktig å si før første gangen jeg så den da, så det er virkelig, han er virkelig en fenomenal skuespiller, men det er jo de generelt de som spiller i denne filmen da, og den er bra lagd, og det er virkelig en film som er en klassisk film, vil jeg si, altså. I hvert fall, ja, jeg vil si at, i hvert fall, ja, de store, eller, ja, kanskje det er mer riktig å si, da, at den her er en av de virkelig store filmene, ja. Det er den virkelig, altså. Den her er virkelig det, altså. Yes! Det er rundt i gang, det tredje rikets siste dager.
Takk til dere som ser denne videoen. Deg, til deg og dere. Jeg føler det blir egentlig rart å si det. Det var jo det jeg sa. Men jeg vet som at jeg sa det da. Jeg vet ikke. Jo, det starter med en. Ja, og så, ja. Men jeg føler at det mer riktig å si dere, for at det, ikke sant, det blir jo sannsynligvis dere da. Etter hvert, ja. Ja, takk til dere. Kanskje jeg begynner med å si takk til du og dere som ser denne videoen. Kanskje jeg har det som fast, takk til du og dere som ser denne videoen. At jeg har det som fast. At jeg begynner med det som fast. Jeg får se. Ja, men i hvert fall, takk til, ja, jeg får se hva jeg gjør. Men i hvert fall, takk til dere som ser denne videoen. Vi snakkes. Ha det.